Bonnie and Clyde. Skikkelig kult. Men jeg hadde på en måte bare hørt om historien i veldig grove trekk. Det var jo mer gjennom hiphop og popkultur. Jay-Z og Beyoncé for eksempel. Noe Tom og Jerry-sketsch-greier. Jeg visste at det var sant. Jeg visste at det ikke var en roman eller noen fiksjonsfigurer. Nei, jeg tenker at Bonnie og Clyde var noen luringer. Etter at vi startet prøvene og jeg begynte å gjøre min egen research på siden, så merket jeg at jeg visste jo egentlig ingenting om Bonnie og Clyde. Men når vi graver oss dypere i denne historien og på en måte stripper det vekk fra staffasje, stripper det vekk fra den glorifiseringen, så opplever vi at vi kommer liksom tettere på menneskene. Hvordan var det å være foreldrene til Bonnie og Clyde, for eksempel? Som mor så er kjærligheten grenseløs. Jeg tror ikke det er noe jeg ikke ville gjort for at min sønn skulle være trygg. Sånn at man kan på en eller annen måte ha en slags sympati, eller i alle fall en slags forståelse for hvorfor visse valg ble tatt. De hadde ikke så mange utveier for å komme seg ut av et ganske hardt liv i fattigdom. Og så handler det også om bevisstheten rundt dette med livets tilfeldigheter. Alle har startet på et godt sted. Og så begynner man å lure på hva er det som har gjort at de har havnet der de har havnet. Og når du får se den dybden der, og du får se familierelasjoner og sånn, så er det sånn, ja, men de er jo akkurat sånn som meg. Bonnie og Clyde.